Og hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag så filmer jeg nok en gang med vloggkameraet mitt, fordi egentlig så er vloggkameraet genialt å bruke, men mikrofonen er ikke så bra. Det er det som suger litt. Det store kameraet mitt er utladet som vanlig, fordi jeg filmer med det. Det er bare vanskelig å sette opp her, ikke sant? Nå ser det ryddig ut her, ikke sant? Ja. Er ikke det, vet du. Så. Men i dag så hadde jeg tenkt til å gi dere noen tips og triks til liksom å lage verdens beste Instagram-bilde. Og det her er en reklame. Det her er en video i samarbeid med Håpe sin, hva heter det? Sprocket? Det er på en måte noen... Det er en mini skrivemaskin på en måte som skriver ut bilder som du kan koble til telefonen din. Annonse. Hvor genialt er ikke det da? Jeg har alltid ønsket meg liksom noe som skriver ut bildene mine. Den her er jo perfekt. Du er bare å koble den på via Bluetooth og så bare skriver den ut. Så den her kommer i to forskjellige farger. Svart og hvit. Jeg personlig liker best hvit fordi det er sånn clean, vakkert. Greia nå er det at jeg skal vise dere egentlig hvordan man får til et bra Instagram-bilde. Så skal jeg vise dere hvordan denne sprocketen får ut bildene mine. Sånn, som jeg bare kan ha her. Så tips nummer 1 til å ta et bra Instagram-bilde er lyset. Lyset er noe av det viktigste hjelpemidlet du kan ha når du tar et bilde. Fordi at for eksempel har du et helt mørkt bilde, du ser jo ingenting. Da er det kanskje litt lurt å ta på blitz. Er det på en måte alt for lyst, så blir jo heller ikke det fint. Så da må du på en måte justere det da. Det kommer helt an på hvordan bildet du vil ta. For eksempel, vil du ha en mørk feed på Instagram, så ta mørke bilder. Men vil du ha en lys feed på Instagram, så ta lysbilder. Så det er ekstremt viktig med lyset. Jeg personlig, når du kan se på min Instagram, så ser dere at lyset på bildene mine er på en måte... Det er greit lys, men ikke for lys. Og det er en blanding mellom lyset og mørke bilder. Jeg liker, og jeg er ikke så... Så innmari opptatt av å ha perfekt feed lenger, fordi nå vil jeg bare ha bilder med nesten samme farge, liksom. Tips nummer 2 til å ta bra bilder eller bra Instagram. Og ta på en måte bildet sånn at det ser bra ut. Hvis du tar for eksempel, nå kan jeg ta et triks her. Hvis jeg tar for eksempel bildet av denne, tar vi først dette, og så tar vi på en måte sånn. Okay, her har vi to forskjellige bilder. Dere kan velge mellom å ha dette bildet, hvor dere ser alt som ligger under. Eller du kan velge å ha dette, hvor det på en måte bare er i fokus, den Kylie Lip Kit-greia. Det er samme, den ligger, jeg har ikke flettet på den, men det er bare hvordan du tar bildet. Det er noe av det jeg bruker best, bruk forskjellige vinkler liksom, det hjelper veldig bra på å ta bildene. Annen tips til å ha en vellykka Instagram/bra bilder er på en måte ha en feed, på en måte ha på en måte bilder som passer i hverandre. Du tar på en måte, ha liksom et tema, noe som passer i hverandre, at alle bildene er på en måte sammensveiset med de andre. Om det gir mening. Som sagt, mine bilder ser sånn her ut. Det er på en måte samme farge, sånn lilla farge. Og tusen takk forresten for 100 000 følgere på Instagram. Et annet tips for å få bra bilder er på en måte å ta bilder som du egentlig ikke forventer å ta. På en måte, hvis du får en venninne av deg da, til å ta bilder av deg, så ta masse bilder hvor du på en måte bare gjør litt sånn, eller... Sånn, eller på en måte bilder hvor du ikke ser i kamera også, som er veldig casual da, så folk liksom skjønner at litt tenker sånn, det var egentlig bare et random bilde. Det er ikke random, fordi noen har tatt det av deg. Fordi du kan ta litt smilebilder sånn, ikke sant? Smile, og så bare plutselig så bare er hodet ned, og så følger du egentlig ikke med. Sånne bilder, jeg elsker å ta sånne bilder, fordi jeg synes de blir mye bedre enn de jeg smiler på. Ok, jeg kan ta et litt av sommertips da. Dette er helt opp til dere, fordi jeg vet at veldig mange av dere ikke liker sånne type bilder, sånne farger på bildene. Men det er å ta bilder med masse farger nå på sommeren. Jeg vet at veldig mange av dere bare liker svart-hvitt, liker fadea bilder, sånn. Det er helt opp til dere, men for å få liksom sommer-viben, så er det veldig lurt å ta bilder av, ja, masse bilder av farger og sol og alt mulig rart. Det er bare sinnssykt koselig. Så nå tenkte jeg å vise dere sprocketen og hvordan den her funker. Så greia er at du må ha app. Sprocket, og så skrur du den på. Ok, først kan jeg vise, her legger du bildene oppi her, og så skrur du den på der. Du trenger ikke å ha på den her, fordi det er laderen. Når den lyser der, da er den på. Og så tar du på Bluetooth. Da finner du HP-sprocket. Den ser sånn der ut, jeg vet ikke helt om den ser der nå. Tillat. Og da går jeg rett inn på appen. Når du har lastet denne appen, så da går den rett inn til appen. Nå vil jeg skrive ut noen av bildene mine fra Rådos, fordi de bildene der ble jeg så fornøyd med. Da velger jeg å gå inn på kamerarull. Kommer alle bildene inn på kamerarull. Jeg liksom skriver ut litt hyggelige bilder da. Så for eksempel her, så har jeg bildet av Lena og Lisa fra i går. Og så har jeg bildet med meg, Marlin og masse sånn. Da skriver jeg ut dette bildet med venninna mi, Victoria. Her har jeg for eksempel skrivet ut bildet av Herman og meg fra Bodø. Sånn ble da bildet.
Og så har jeg lyst til å skrive dette for eksempel. På en restaurant. Men greia er at hvis du går på rediger, så kan du på en måte gjøre masse med det. Du kan redigere det, legge på en måte sånn her. Eller du kan legge på sånn. Sånn at det ser ut som at det er polaroidkamera, eller du kan bare gjøre sånn. Så på en måte, det er masse du kan gjøre her da, for å få det til å bli akkurat sånn du vil ha det. Men jeg foretrekker bare vanlig uten noe liksom. Skriver jeg ut det. Jeg har allerede skrivet ut mange bilder. Jeg måtte prøve det lenge før jeg lagde videoen. Jeg har allerede masse bilder her, så det er sykt koselig. Jeg har disse som jeg skriver ut nå fra Rådås, med Herman i Bodø. Og har jeg fra meetupet mitt på Lush med Hanna og Kristine. Og egentlig bare masse andre bilder som, ja, er koselig å ha. Så da ser vi at bildene blir sinnssykt bra. Det er veldig bra. Så da tenker jeg at jeg bare skriver ut noen bilder til, og så kommer jeg tilbake, og så, ja, skal vi se. Så nå har jeg skrevet ut en del bilder fra denne turen. Dette her er så å si alle bildene jeg har lagt ut på Instagram også, men det er på en måte veldig fint å ha de selv da. Her er de. Og som dere ser så prøver jeg ganske hardt å ta bra bilder. Og det er mye av det som går igjen er bra lys og vinkel, så tror jeg da. Nå er ikke jeg noen fotograf, så jeg vet ikke, men dette her er også veldig fint, og på en måte, jeg synes det her er en kjempefin ting. Jeg er så glad for at jeg fikk samarbeide med HP med denne her, fordi jeg elsker sånne her bilder. Og du kan gi det bort til gaver, du kan på en måte gjøre så mye med det. Jeg er så fornøyd, og bildene blir så bra. Så du trenger ikke å dra opp og skrive dem ut lenger. Så det her er egentlig det jeg har for denne videoen. Jeg håper at dere likte tipsene mine, og ta masse bilder i sommer. Det er noe av det viktigste, synes jeg, å ta masse bilder i sommer. Så jeg håper dere gjør det, og gjerne tagg meg i bilder dere er fornøyde med på Instagram. Da blir jeg veldig fornøyd om jeg kan se sånne fine bilder. Ja, tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det bra!